Velkommen til Studio Direkte denne mandagskvelden i august, og beklager at vi har hatt tekniske problemer. Og jeg må bare skynde meg å si det, at det kan hende at vi detter ut igjen, fordi vi har store utfordringer med lyd i kveld. Men nå er vi på lufta, og det er vi glad for. Vi har sett tjenester i aksjon i kveld. Først Ester Janøy, som er en av gjestene i kveld. Og så har vi sett også i samtale med David Østby her, under Kjemper i Guds rike. Så da er det bare for meg å få lov å ønske velkommen til denne kvelden. Og de første gjestene ut i kveld, det er Ester og Jostein Janøy altså. Og dernest så er det Sigbjørn Vindheim, Kristina Berg Torskenes. Og den siste gjesten i kveld, før klokken 23.00, og vi går av lufta med Studio Direkte, det er Kjell Erland Grønbekk. Så får vi bare håpe at det fungerer for oss i kveld. Så Jostein Janøy, da lar vi deg få ordet her ganske med en gang, og så vil du dele et Guds ord med oss. Og så kommer vi tilbake etter hvert i studiosetting. Da sitter vi her i Studio Direkte, og her sitter jeg sammen med Ester og Jostein Janøy. Velkommen inn i studio her, Ester og Jostein. Hjertelig takk. Vi har jo hatt og har lydproblemer fortsatt. Det fungerer slik i kveld at vi må ha lyden på alle mikrofonene, for vi tør ikke å mikse med det, for plutselig så kan vi være her uten lyd. Så vi får håpe at det er den som skal snakke som snakker da i kveld. Men i hvert fall, Ester og Jostein, dere har en lang fartstid i Guds rike. Og vi fikk jo se og høre deg i et program sammen med Marianette Skåheim. Ester, men for å starte med deres oppvekst da, hvordan var det kallet ditt ble formet til den tjenestegaven du har vært, Ester? Det har nok vært flere ting som former en. Jeg var jo så heldig at jeg vokste opp i et kristent hjem med veldig tydelig tro. Jeg vokste opp i Amerika, og der var det mye glede. Og jeg var gjenstand for en forkynnelse for barn som var veldig tydelig og gledesfylt. Blant annet når jeg var 7 år, så var det en ung jente på 15 år som hadde opplevd å bli helbredet etter en alvorlig ulykke, som var i kirken vår og preka og sang. Og det satte så dype spor. Det å formidle, og formidle den måten hun gjorde det, satte i gang en prosess hos meg som lita jente. Og så siden så opplevde jeg flere veldig gode forkynnere som barn da. Så det jeg tror også det at mor og far hadde ofte kristne venner på besøk som var så frimodige og fortalte om ting de hadde opplevd med Jesus. Og det skapte en lengsel hos meg som jente at jeg også vil oppleve Jesus. Mm. Og så begynte ting å utvikle seg. Ja. Og det at jeg føler en helt spesiell kallelse til å jobbe med barn og ungdom og familie, det tror jeg starter veldig tidlig for meg. Ja, så fint da. Og Jostein, det er jo også et kall som har ligget over ditt liv, selv om du også har vært innenfor flere andre områder vi skal komme inn på. Ja, hvordan ble du fostret inn i den tjenesten du har stått i? Du vet, når jeg var barn på 50-tallet, så var det med barnetimen på radioen, det var 70% av norske barn lyttet på det. Vi hadde jo ikke fjernsyn. Og vi var veldig mange som også gikk på søndagsskolen. Og i Skien der var det mange tilbud. Frelsesarmeen holdt barnemøter på mandaget med film av Rakkarungen og Halloy og mye moro. Og det miljøet jeg vokste opp i innenfor pinsemenigheten da, det var veldig utfordrende.
Sånn at jeg som hadde hatt en lykkelig barndom, hatt mye moro som barn og kom inn i søndagsskolemiljøet, og når jeg også da ble en bevisstgjort kristen, så ble jeg hentet inn ganske fort og fikk være med sammen med søndagsskolelæreren og undervise. Og jeg var jo ikke mer enn en 16-17 år når jeg begynte som søndagsskolelærer, så det gikk helt automatisk. Og målet mitt var jo også å bli lærer, da, som jeg siden fikk tatt lærerutdanning. Mm. Og det å jobbe med barn. Jeg synes barn er spennende del av livet. Ja, så bra. Vi skal selvfølgelig samtale mer her, men Ester og Jostein, vi har et felles barnebarn. Ja da. Som heter April. Nå skal vi høre henne synge. Du er med i aksjon her, Ester, sikkert, og Åsmund også. Nei, vi får ikke den nå. Det er altså en del av våre problemer i kveld. Vi får ikke den, men i hvert fall det vil jeg si da, at April, hun ligger da inne i musikken våres. Så hadde vi kun sendt den, så hadde vi gjort det. Men da får vi denne musikken som kommer nå. Ja, det var jo Johan og Gunilla Sigvardsson vi hørte her. Og jeg sitter da fortsatt her med Ester og Jostein Janøy. Vi har fått dele litt om hvordan Kalle har vokst fram i deres liv fra barn av. Og nå, Ester og Jostein, nå vil jeg at vi skal snakke litt om noe som har vært en ganske stor del av livet deres, og Kalle og tjenesten. Jostein, nemlig Norsk Søndagsskoleunion. Eldre mennesker, for vår alder i hvert fall oppover, kjenner godt til dette navnet. Yngre gjør kanskje ikke det, men fortell du, begynn. Ja, jeg var jo så heldig å få være med der fra tidlig på 70-tallet og utvikle tekstmateriell for søndagsskolen. Og du vet, Jesus han sa, la barna komme til meg, så det var et veldig klart for meg, og han velsignet dem, og jeg tenker at det var vi som også skulle være med og velsigne barna som vokste opp. Og jeg var så heldig da for å reise rundt og undervise søndagsskolelærere i måten å nå barnehjerter på gjennom barneforkynnelsen. Vi hadde store søndagsskoler, store aksjoner rundt om i mange byer. Jeg fikk tale i ulike kirkesamfunn. Det var en stor glede. Her var det søndagsskoleunion, bestod av mange frikirkemenigheter. Og vi hadde også mange aksjoner i Norske kirke. Søndagsskolen stod sterk den gangen. Men så har vi også sett en utvikling som vi kanskje kommer tilbake til, hvor jeg har sett at søndagsskolen har fått en helt mindre betydning, gått tilbake når det er antall barn, men hvor vi ser kristne skoler vokse fram. Ja, men når det gjelder søndagsskole, så var jo du og dere veldig bevisst på dette med å legge til rette for hverdagsarbeid blant barn. Helt riktig, sånn at du fikk flere ben å stå på når det gjaldt formidlingen til barn. Mm. Og særlig det med å formidle hjemmen også. Jeg vokste opp med barneforening hjemme. Vi fikk dette med barnegospel. Det med sang og musikken utviklet seg veldig på den tiden. Børu kom inn, Skipovold kom inn, og vi fikk en herlig sangskatt fra Sverige på den tiden. Mm. Som jeg fikk være med å oversette en hel del sanger som lever videre i dag. Ja, så fint. Og Ester, når vi snakker om sang og musikk her, så var ikke minst du en viktig del i dette. Ja da, det å formidle det gode budskapet på flere måter, både gjennom sang og musikk og drama, det har vært min store greie da. Sånn at jeg tidlig kom i gang med barnesang og innspilling av barnekor, da. Ja. Plater. Ja, det var veldig fint. Så fint. Jostein, du har preget nesten en generasjon med søndagsskolelærere, barnearbeidere, når det gjelder undervisningsopplegg, stadig nye tekstplaner i søndagsskolen og så videre.
Men jeg tenker spesielt, Jostein, på en kamp som du sto i, ikke minst. Det var nettopp å legge til rette for nadvær, hvor barna også kunne være til stede. Hvordan begynte det hos deg, forhold til å på en måte mer og mer tydeliggjøre dette? Jeg skjønte at det var noe vi ikke hadde skjønt. Og det er at barn har stor opplevelsesevne. Selv om de i tidlig år kan misforstå veldig mye av det vi forteller om den kristne tro, så har de, når det gjelder for eksempel åndens nådegaver, kjærlighet, glede, fred og så videre, så har jo barn til og med enda sterkere muligheter for å oppleve det enn voksne. Og jeg tenker også når det gjaldt troen på Jesus og korset, hans død, og som nadværen innebærer, hva forstår vi voksne med det? Annet enn at vi får ta imot i tro. Og så får vi oppleve dette fellesskapet. Da synes jeg det var veldig meningsløst at barn skulle holdes vekke fra det, og særlig i Norske Kirke, som jo hadde det dåpssynet som de hadde. Ja. Så jeg fikk jo også mye motstand fra norske prester på den tiden, tidlig på 80-tallet. Men i dag, ganske paradokst, egentlig. Ja, det er det. Mm. Og det var det. Og jeg vil si at det gleder meg stort at familier nå kan gå til nadvær sammen med barna de unge. Det kan bli opplevelsestunder av Guds nærvær som kommer til å prege barna videre. Og jeg tror vi gjør en stor feil når vi ikke tar med barna i mange av de kristne sammenhengene, hvor vi kan oppleve atmosfære, mange kristne mennesker som viser glede, begeistring, og som viser kjærlighet og omsorg. Dette er ting barn legger merke til, og det er den måten vi da kan velsigne barna med å trekke dem med i det store fellesskapet. Ja. Før vi samtaler med dere, så er det mulig at vi nå skal få mulighet til å høre vårt felles barnebarn, April, synge. Da er vi tilbake her i studio, og her fikk April god hjelp av pappa Åsmund og farmor Ester som sitter her. For musikk, Ester, det har vært veldig sentralt i din tjeneste. Ja, det er en av de formidlingsformene som jeg synes har vært en stor glede å få lov til å være med på i menighetssammenheng. Så det har jo stort sett vært i form av barnekor og solistarbeid og innspillinger av plater og utgivelser av sanger. Det har vært en sterk del av min tjeneste i hvert fall. Ja. Ja. Som begynte veldig tidlig. Jeg var barn selv når jeg lærte å bli glad i å formidle med sang. Mm. Mm. Ester, du har vært barne- og familiepastor, jeg vet, i Evangeliehuset Porsgrunn. Ja. Kan du fortelle litt om det? Ja, nei, det var jo kjempespennende, og det var jo fra 2006, tror jeg det var, også en del år frem. Og det var jo veldig spennende, for det var en veldig åpen menighet for barn- og ungdomsuttrykket, da. Så jeg opplevde at jeg kunne komme med ganske mange ideer og sette i gang, og fikk bare stor velsignelse av de eldre, og bare stå på. Så det var veldig spennende det. Mm. Ja, vi har jo hatt våre kamper når det gjelder liksom overgangen fra det som var før og til et mer moderne uttrykk. Men der var den kampen over. Det var veldig spennende og moro å jobbe med barn der. Mm. Det var en stor menighet, så vi hadde over 100 barn i søndagsskolen og mange forskjellige ting da. Ja, så flott. Ja. Dere har jo vært pastorpar også sammen, både i Tabernakel Skien, men også på Seljord. Og dette med akkurat pastortjeneste, Jostein, kan du si litt om den delen av livet ditt, deres? Ja, der har det med familiearbeid vært noe som har ligget meg tungt på hjertet, og som pastor så har du jo muligheten for å få helheten i selve arbeidet. Og det å oppleve vekkelsesmenigheter, som jeg hadde gjort fra jeg vokste opp i Tabernakel Skien, hvor
Tor Sørli, det var før min tid, på 30-tallet hadde vekkelse, Åge Samuelsen på 50-tallet. Arild Edvardsen var ofte innom, så ble det en del av dette miljøet hvor mennesker ble satt på valg. Og dette vekkelsesmiljøet har jeg skrevet en del om da i boka om tabernaklet, hvor jeg også da fikk være forstander. Det er den eldste menighet, pinsemenigheten i Europa faktisk. 1908, altså rett etter at Barat kom tilbake til Norge i 1906, og vekkelsen spredte seg i 1907, så ble særlig Vest-Telemark et stort nedslagsfelt for pinsebevegelsen. Og det tok veldig tak i meg når jeg bodde i Seljo, sånn at jeg da valgte å skrive en bok om den vekkelseshistorien, pinserørsla, gjennom 100 år altså i oppe der i Vest-Telemark. Det var over 30 menigheter altså, som ble grunnlagt, og som har betydd mye. Hele bygder var preget av disse menighetene, fordi at nesten alle familier var berørt, både i Seljord, i Åmotsdal og oppover i Vest-Telemark, når de vokste opp der. Så det å være forstander er jo en kjempeoppgave, å være hyrde. Ja. Når det gjelder denne boken, Jostein, så tenker jeg at vi kan legge ut telefonnummeret ditt. For hvis det er noen i Telemark som nedslagsfeltet her, så kan de ringe deg, og så kan de få mulighet til å kjøpe denne boka. Det er jo en slags fortsettelse av en bok som gikk i mange opplag, som heter Brenner i bygda. Og dette er Johannes Bakken, blant annet med Fela, var jo en av de jeg samarbeidet en god del med oppe i Seljord. Og fikk oppleve en del av det som disse hadde stått for, de gamle evangelistene. Ja, så her er det sikkert mye lokal vekkelseshistorie. For dere som bor i Telemark, så sørg for å skaffe dere denne boka. Og når det gjelder da, jeg tenker på det da, Ester Jostein. Mange gikk i søndagsskole. Når vi var unge i tjenesten og noen ti år fremover. Men jeg tenker at de er jo nå 60-70 år, og eldre selvfølgelig også. Så det er jo noe som er sådd i den generasjonen. Ja, der det ligger et grunnlag der. Noen sår av andre høster, men så er det det da, og når de kommer oppover til ungdomsåret, at de får et godt miljø å komme inn i, og bli en del av. Det var en av mine konfirmanter som, han hadde ikke lyst til å gå på møte, jeg oppfordret han til å bli med i sammenhengen. Men han sier når Ludvig Carlsen kommer, altså vekkelsespredikanten, da skulle han komme på møte. Men Ludvig kom, og konfirmanten min, han kom ikke. Og det gjorde meg veldig vondt når denne konfirmanten min omkom i en ulykke, ikke veldig lenge etterpå. Så han hadde der en valgmulighet som var så viktig, og det gjelder å føre barn og unge fram til bevissthet i sin tro, og ha et positivt barn- og ungdomsmiljø hvor de kan trives. Og gjerne også at hjemmene åpner seg, og at de finner et nært miljø der. Ja, ja, Ester, nå har jeg lyst til at du inspirerer menighetsledere nå, som forhåpentligvis sitter og følger med studiedirekt i kveld, i forhold til det å være med og legge til rette for barnearbeid i menigheten. Ja, det er en veldig viktig satsing. Og jeg vet jo om en pinsemenighet ikke så langt unna her, som jeg var og besøkte de, for de har etter skoletid for bygda si. Og den gang jeg var der, det er bare noen få år siden, så hadde de 70 barn inne og lang venteliste. Og da sa hun det at det er hovedsatsingen vår. Vi har ingen satsing som er større enn det. Tenk på det. Og det synes jeg var veldig sterkt, og det skulle jeg på en måte ønske at menighetene bevisst gjorde seg, både det med barn, ungdom og familie. For det, familien er utsatt i dag, mer enn noen gang kanskje.
Jeg kjenner veldig nød for den, ja, den situasjonen som de unge familiene er i. De trenger menigheten, og de trenger den støtten som menigheten kan være i trosopplæring. Ja. Amen. Mens jeg enda har dere her, Jostein, det er også noe annet som du har brent for nå over lengre tid, nemlig etablering av kristne friskoler. Ja, det så jeg når jeg var i Amerika på 70-tallet. Skal besøke søndagsskolen over der og var i en rekke menigheter, så jeg at de også drev med skolevirksomhet. Det har jo noen også gjort i Norge ved siden av den offentlige skolen. Så det ble en hjertesak for meg å begynne å så det rundt i norsk sammenheng. Og jeg fikk jo være med på den aller første etableringen oppe i Trondheim, Thomas-skolen, som kom til der i år 2000 og fikk være rektor der i starten. Og vi har også fått til en oppstart i Skien, som nå har holdt på en del år, med Grenland kristne skole. Og det jeg ser der, at det å ha barna der daglig, uten at de behøver å kjempe med vantroen, eller prøve å forsvare troen, som mange barn må gjøre i den offentlige skolen, og kanskje bli tråkket på, fordi man kommer fra et kristen hjem, så skal man få ha en oppvekst i en skole der troen blir respektert. Og jeg har sett at det jeg har fått være med på, blant annet i Trondheim, har vært med å fostre ledere for framtiden. Også barn som kanskje var oppgitt litt i den offentlige skolen. Jeg hadde tilfelle av det. Hadde et stort apparat rundt seg. Kom på en kristen skole og opplevde mennesker som viste kjærlighet og omsorg. Og det satte gutten fri. Og jeg fikk høre siden at han hadde spilt hovedrollen i Jungelboken på teater. Denne gutten som hadde strevet så med livet sitt. Men den kristne skolen hadde vært med og hjulpet han da. For å komme på rett kjør. Ja, men så flott da. Det har vært fint å ha dere her i studio i kveld, med litt spesiell studiodirekte, hvor vi har hatt, som de fleste vet, problemer med lyden. Det er flere temaer vi kunne samtalt om. Men jeg vil bare si det sånn da. Velkommen tilbake til studiodirekte. Dere bor ikke så langt unna her. Og Gud velsigne dere i det kall og den tjeneste dere står i. Den er ikke over. Så setter vi til musikk, og så får vi noen nye gjester inn her etter hvert. Ja, det var Åsta Kristin i Anøyde, datteren til Ester og Jostein, som sang her navnet Jesus. Og nå sitter jeg med de to neste gjestene i kveld, og endelig så ble det slik at vi kom inn i studio sammen. Veldig fint å ha dere her. Velkommen altså til Kristina Berg Torskenes og Sigbjørn Windheim, som står i forskjellige tjenester og har forskjellig bakgrunn. Men dere har kjent hverandre de siste par årene, kanskje. Men for å spørre deg først, Kristina. Folk vil jo etter hvert høre at du taler svenska. Ja. Så si litt om deg selv, og så tar vi det derfra. Ja, riktig. Ja, jeg skrev til deg her at jeg var uppvuxen i bedehusmiljø i Sverige da. Och att jag har varit kristen så länge jag kan minnas, höll jag på att se. Jag läste nyligen i en liten notatbok jag hade. Och där hade jag skrivit när jag var 11 år gammal att ett par år tidigare så hade vi suttit och läst Kristens resa. Och så hade mamma kommit och spurt, förstår ni vad ni läser? Ja, inte jag i alla fall hade jag skrivit. Och så hade mamma förklarat för oss. Och så hade vi då tagit emot Jesus. Och så hade vi kontaktat pappa och han blev väldigt glad. Det var liksom lite speciellt att läsa det så lång tid efterpå. Så jag känner att Gud har liksom varit med mig hela mitt liv egentligen. Och att jag upplevde Guds närvaro flera gånger som ganska ung. Och så utbildade jag mig till psykepleje.
Och det hade jag också skrivit om när jag var 11 år, att jag ville bli sjuksköterska. Det huskade jag icke. Utan jag trodde att det hade jag liksom bara råkat bli. Men det fanns med där också. Men jag blev sjuksköterska då. Och så blev jag lärare ett vart och forskar. Och numera är jag pensionist då. Sen sista 1,5 åren. Men som sjuksköterska i Sverige på min tid och när jag blev färdig så blev vi väldigt gott tränade i att vi skulle vara neutrala i förhåll till min kristna tro och livssyn. Och skulle icke proklamera ut det och påverka patienterna, för de var den svaga parten. Så på så vis så följde jag liksom att mitt liv det blev delt. Jag var kristen när jag icke var i arbete. Och när jag var i mitt yrke så skulle mitt kristna liv inte visas. Mm. Så därför så följde jag behov för att gå på både bibelskola och delta på konferenser och bli också lärare på bibelskola efter vart. Och så kom jag till Norge 1995 och där kom jag till Diakonhjemmets sjukhus. Och där hade vi 2 studiedagar i förhåll till livssyn och tro. Och all personal skulle vara med och jag blev helt förundrad och tänkte, vad är detta? Men det var sån. Vi hade det de 2 dagarna och alla var med. Och jag kände liksom, men oj, jag är ju sjuksköterska och så får jag vara med på detta. Så någonstans så skedde det någonting i mig. Jag kände att den deltheten jag hade upplevt tidigare, det blev helt i mig. Att jag också kunde vara hela mig när jag var i mitt yrke. Och så fick jag gå och lära mer om diakoni när jag var där på Diakonhjemmets sjukhus och deras sjuksköterskeskola. Och så lärde jag genom diakonin att jag som sjuksköterska så har jag rätt att bruka mitt livssyn också. För mitt livssyn hör inte till det privata utan det hör till det personliga. Och det personliga är en del av mig som fagperson. Och vi ska bruka det, livssynet vårt, begränsande och på patientens premisser. Mm. Det var viktigt. Ja. Ska jag fortsätta lite grann? Ja, men du ska fortsätta snart. Men, men du jobbar ju samma med Sigbjørn Vindheim i Kristenforening för hälsopersonell. Riktigt. Men Sigbjørn, du har varit här i studio flera gånger. Men allikevel, kort om din bakgrund. Nej, egentligen vuxen upp på Västlandet men har bott på Östlandet några år. Och min kone är också specialsjuksköterska, kräftsjuksköterska. Och vi har 3 barn. Och så för, ja, som du säger, ett par 3 år sedan så såg i norska media att det var något som heter KFO. Och har engagerat mig lite grann i detta med tro, etik, fag, forskning. Och att dessa tingene flyter lite mer över i varandra än vi är klara. Och kom då över KFO, Kristen Forening for Helsepersonell, og vi meldte oss sporenstreks inn fordi vi opplevde at verdiene sammenfalt veldig bra. Ja. Så jeg er egentlig vernepleier i Bonn og har jobbet mest sosialfaglig, men har også jobbet innenfor norske sykehus, da, spesielt da, med innenfor psykiatrien, eller psykisk helsevern som det heter. Og så har du også vært pastor i Pinsebevegelsen, og du er forkynner der. Men nå er du veldig opptatt med seminarer innenfor dette tema. Ja, det var i hvert fall sånn inntil pandemien kom, men nå er det i hvert fall interessant å jobbe der og ha oss et engasjement i Afrika, for å si, så vi kan snakke om en annen anledning. Men i alle fall så er det godt å kunne merke at man kan få la troen få sette seg ut i livet, og at man kan få være med og gi av det man har fått å fokusere, også som vi hører her om, på det eksistensielle. Ja. Helhetlig omsorg. Kristina, vi tror at det er mange som jobber innenfor helsesektoren, på sykehjem, sykehus, i det hele tatt innenfor helse, som følger sendingen i kveld. Og så er det dette, du var litt inne på det, med hvor langt kan jeg gå, og hvordan i forhold til de åndelige verdier innenfor for eksempel livets slutt. Ja, det er jo som jeg sa her, at det du har med deg som kristen helsepersonell, du har med deg din tro og ditt livssyn, og det er en del av deg som fagperson. Og når du da møter pasienten, så møter du pasienten på pasientens premisser. Og det innebærer at hvis pasienten spør deg om noen ting, så må du jo kunne møte pasienten i forhold til deres behov, uansett hva de behovene er. Og vi sier også i forhold til åndelig omsorg at alle mennesker har åndelige behov,
på en eller annan måte. Och då är det psykoplejens uppgave att finna ut vad är detta att kartlägga de andliga behoven. Mm. Och speciellt inom omsorgen om de som är döende så är det ju lovar som säger att de existentiella behoven må tillvaratas också. Ja. För vi kanske snackar ändå lite mer med dig om det. Sigbjørn, du har också varit pastor och då är det lite enklare på något sätt att komma på psykebesök för då förväntas det att pastorn han vill då på en måte kommunicera med det som har med andliga värderingar att göra. Men hur har du upplevt det inför de som är utdannade inför psykepleje då, värnepleje för den del? Är det många som är väldigt ängslig för på en måte att och vara tydligare än den kanske önskar. Ja, alltså efter att ha snackat med människor i årens löp, snackat med hälsopersonal och snackat med de som hjälper de sjuka och döende, det som vi kallar för de terminala, de som alltså ligger på det sista, så är det en väldigt stor skillnad, mycket variation. Fortsatt så är det nog så att väldigt många i bland hälsopersonal, de är forsiktig eller vegrer seg for å snakke om døden, snakke om mening med livet, snakke om evigheten, eller bare det å kunne fortelle en pasient at vet du hva, det kan godt være at ditt liv går mot slutten nå. Vi må huske på at det er veldig mange tabuer som har falt i vår tid, men et av de siste tabuene som lever fortsatt er jo døden og dødsangsten. Altså, vi må bare gjøre det helt klart for alle våre seere i kveld. Vi kan ingenting gjøre med døden. Men vi trenger en høyere kilde og en sterkere kultur for å finne ut mer for som kan skape mening, nemlig dette viktige spørsmålet, nemlig hvor vi skal tilbringe evigheten. Så døden får vi ingenting gjort med, men Bibelen lærer oss om at vi kan se frem til noe bedre, nemlig at hvor vi skal tilbringe evigheten. Men hvis helsepersonell selv har et helt uavklart forhold til døden, og tenker veldig naturalistisk, ja, da har jo uten tvil helsepersonell et problem. Og her er det store variasjoner ute i Helse-Norge. Vi skal komme tilbake til dette temaet, men nå får vi først litt musikk. Ja, da er vi tilbake her, og Kristina Berg Torskenes, ja. Kan ikke du bare fortsette litt til fram til pausen nå? Ja, jeg skal fortelle litt hvordan jeg kom i kontakt med KFH. Jeg ble mer eller mindre handplukket faktisk ut av tidligere leder Klara Lie, som jeg møtte i Oslo på bønnekonferanser. Og hun kom til meg og så sa hun, du måste være med i Kristelig Forening for helsepersonell. Og jeg visste ikke hva det var, men jeg kom med. Och uppdagade att deras vision om bönegrupper och att man ska be för sina arbetsställen stämte så gott överens med en vision som jag tidigare hade fått. Och då hade jag varit på ett seminarium om smärta och det var en läge som undervisade där i flera timmar. Och så hade jag nöje efter för att se vad hon sa i förhåll till alternativmedicin. Om det blev inkluderat. Och så på slutet så nämnde hon att visst det är väldigt djup smärta och vi inte vet hur vi ska behandla så rekommenderar vi akupunktur, sa hon. Efterpå gick jag fram till henne och så spurte jag på vilket grundlag rekommenderar du akupunktur? Och då så säger hon att vi tror att det verkar på samma vis som transkutan nervstimulering. Och när denna medicinska fagpersonen säger att vi tror så gick det genom mitt hode. På samma vis så ska du få säga att på detta sjukhuset finns det de som ber för dig och din sjukdom och vi tror att det virkar. Och samtidigt så tänkte jag, men gud, vilka ska göra det? Och då inga pastorer och evangelister behöver gå in på sjukhuserna för Gud talar om för mig att jag har mitt folk där och det är de kristna hälsoarbetarna. Och det var så spännande för mig att få det. Och sen har jag liksom lite letat genom åren. Och så plötsligt får jag då kontakt med Kristna Förening för hälsopersonell. Så det var liksom mitt i blinken. Och KF önskar ju att bevisstgöra kristen hälsopersonell. På att vi är Jesu utsträckta händer in i hälsosektorn. Så jag syns detta var väldigt spännande. Och visionen för KFH är ju ett hälsoväsen som möter sina patienters och beboers fysiska, psykiska, sociala och andliga behov
med en faglig försvarlig kompetens. Och vi fortsätter efter pausen. Väldigt fint och spännande. Så bara följ med. Då är vi tillbaka här i studio igen och jag sitter fortsatt med Sigbjørn Vindheim, Kristina Berg Torskenäs. Och Kristina, det vi har fokus på nå, det är nämligen Kristen Forening för hälsopersonell som många är med i och som enda fler, dem som måtte önska det, kan bli medlem i och del i. Men fortsätt lite om visionen och detta arbete. Ja, jag må ju säga att de centrala värdierna för den här visionen då, det är nästekärlighet, det är barmhärtighet, det är rättfärdighet och sannhet. Och vi önskar att alla våra patienter och beboare ska uppleva och bli sett och hört som hela människor. Och då må jag följa till det att forskningen säger akkurat detta, att det är kun när de andliga behoven är tillgodosett som människor upplever att de blir sett som hela människor. Och vi ska vara Jesu utsträckta händer in i hälsosektorn. Och med Jesus boende i oss så är vi ett levande tempel som går omkring med Guds härlighet i oss. Och då kan det ske ting. Amen. Så det är spännande. Ja, Sigbjørn, vad vill du säga? Fortsätter med. Jo, tänkte bara också för hon fortsätter att dela en helt kort historia. Jag gick för några år sedan på högskolebiblioteket vid Högskole i Vestfold, där som jag tog min grundutbildning då. Och fant en bok faktiskt från USA och där var det en intressant konkret exempel på det var en patient som fick mycket beroligande på natten för att sova. Han var väldigt orolig. Han låg på det sjukhuset. Hade säkert fysiska smärta, men fysiska smärta kan också ge sig utslag i angst, för exempel att man har manglande förutsägbarhet. Och då var det någon psykiatrist som sa att ja, nu man vet kommer det få mer beroligande medicin eller få beroligande medicin, men så var det en psykiatrist som sa vi måste finna ut vänt lite. Vi måste finna ut någon patient, vi måste göra en kartläggning. Så visade det sig att patienten var jøde. Så var det en psykiatrist som var modig där och sa att nu ska vi läsa psalm 23. Herren är min hyrde, jag manglar ingenting. Han lade mig ligga i grønne enger, och så vidare och så vidare. Om jag ens skulle gå igenom dödsfegens dal fryktar jag för något. Och det som då sker, som gör att situationen blir så fin, det är att patienten sovnar, får ingen medicin, får ingen beroligande medicin, sovnar fredfullt och sover gott hela natten. Och nästa morgon kunde dessa nattpsykiatrerna dokumentera att sovnet och fick en harmonisk, god sömn. Och konklusion på det hela som gjorde att detta havnet i en lärobok vid en norsk högskola, det var alltså att när du kan tala starka ord in i djupet av ett människas själ så sker det något. Man når roten av individet. Och detta var så starkt att jag tog det upp med mina högskolelektorer vid Högskole i Vestfold. Och då ser han en lärare på mig och så säger han, ja du borde undervisa i detta, sa han. Och det har jag aldrig kunnat glömma. Så kanske vi ska börja med det ikväll. Ja. Åndelig omsorg. Ja, som psykoplejare och som lärare med studenter. Jag borde jobba extra som psykoplejare och så var jag med studenterna ute i praxis. Så såg jag att det här med åndliga behov var väldigt... Man snackade inte om det. Det var osynligt, hela den dimensionen. Och då önskade jag att den ville jag lyfta fram, var med och lyfta fram. För jag följde liksom att det här var ett stort behov. Och för att göra det så fick jag begynna ett forskningsprojekt. Och jag hade väl inte tänkt att det skulle bli doktorgrad. Jag bara gjorde ett projekt för jag ville lyfta fram detta. Och det blev en doktorgrad utav det. Och den heter The Spiritual Dimension in Nursing. Och mina kollegor sa när jag hade fått till första lektor att men gör doktorgrad av det, då får du mera tyngde. Och det var ju det jag ville, att du skulle ha en tyngde. Och nu har jag ju fått möjlighet att vara med ute och fortälla om det här. Och framförallt detta, hur vi som hälsopersonell ska vara, som kristen hälsopersonell ska vara väldigt bevisst på att vi faktiskt har någonting värdefullt med oss. Och som kan bli brukt. Och... jag tänker att kristen hälsopersonal ligger väldigt gott an här, för att forskningen säger att det är de som själva har ett avklart förhåll till livssyn och tro som också ser att patienterna har andliga behov och kartlägger de
Och då ligger vi ju gott an där i förhåll till kristen hälsopersonell. Att vi faktiskt har ett avklart förhåll. Och att vi då kan börja kartlägga patienternas behov och möta dem. Mm. Och det är vi ju skyldiga till också. Så detta är helt enligt loven. Ja. Så vi arbetar för att nå den här visionen genom att bön och bönegrupper på olika institutioner. Och precis som du säger, att är ni inte med i Kristna förening för hälsopersonell, så meld er på och kom och stå samman med oss. För det är ett fantastiskt arbete och vi trängs i dagens hälsoväsen. Ja, vi lägger gärna ut hemsidan, både webbadress och hemsidan. Ja. Och så mens vi snackar här. Mm. Och så är det gärna sånt, det kan vi ta med, att ingen av de som ser på något som är hälsopersonal må tro att det krävs ett engagemang. Man kan bara vara med och betala kontingent och vara med i en bönegrupp utan att bli krävet ett engagemang eller en insats. Man kan få vara ett passivt medlem och vara med i bön. Ja. Men detta vi snackar om, dere, det handlar om åndskamp. Ja. Och det är säkert tufft att vara en sykepleier, hjälpepleier, värnepleier, vad det måtte vara. Fordi at det er jo en sjelefiende som vil holde oss tilbake med å være den kanalen som vi egentlig også etter loven har mulighet for. Mm. Og da handler det om at vi måste bruke visdom og klokskap. Ja. Og den er veldig viktig. Og da er det viktig det her at det er utifrån patientens behov. Så hvis du har en patient som då ger uttryck för åndliga behov när vi kartlägger det, så ska vi också möta det. Och där hade jag ju en patient som jag rent spontant, bara utan att tänka efter, så var det en kvinna som hade väldigt mycket depressioner. Hon var väldigt dålig och så fick jag det i rapporten och så kom jag till henne och så säger jag bara, plötsligt så ser jag på henne och fick liksom nöd för henne och tänkte, vad kan jag göra för dig mina 8 timmar jag är här? Och så säger jag plötsligt bara, har du en tro på Gud? Och hon tittar på mig och säger ja. Och så säger jag spontant utan att hinna tänka efter, ja, men då kan vi ju be för dig och din plaga och din situation, säger jag. Mm. Ja, vill du det snälla du, säger hon. Och så får jag lov att göra det där och då. Och då var jag på ett diakonalt sjukhus, så jag kände mig ganska trygg. Men ändå, jag gjorde det hon hade behov för. Mm. Och så säger studenterna, när jag berättar det på sjukvårdsskolan om detta, så säger de att, ja men tänk om hon hade sagt nej då, vad hade du gjort då? Ja men då hade jag ju fortsatt att spöra vad hennes behov var. Då hade jag spurt, är det någonting annat i ditt liv som är viktigt nu, som kan vara till hjälp för dig i din situation? Och då blir de beroliget. Ja. Så vi behöver inte vara så förskräckta. Vi kan ställa öppna spörsmål till våra patienter. Vi spör dem om allting annat. Vi kan också spöra vad det är som är viktigt för dem i sitt liv. Ja. En patient i forskningen här, hon sa att de spör om allting annat, men ingen spör, de spör om mitt ben och allting annat, men ingen spör hur jag har det egentligen. Tänk på det. Kan de inte spöra hur jag har det inne i mig, sa hon. Ja, oj. Och andra också har sagt detta, att det är ingen som spör efter det andliga. Det är en utfordring, det är Sigbjørn. Det är det, och här må ju bara hälso- och socialpersonal våga bli sårbare selv, og unngå å være verdensmestere, men bare kunne stille, som vi hører, åpne spørsmål, uten nødvendigvis noen konklusjon, men at man er villig til å lytte. Men skal man møte andre, så må man selv ha et avklart ståsted til det. Fordi at døden påvirker livet mye mer enn vi er klar over. Bibelen forteller at livet på jorden, det er som et pust i vinden innenfor den lange evigheten. Og tanken på døden og evigheten burde vi egentlig snakke mye mer om i et åpent samfunn. Fordi at uansett hvordan våre liv er, så har vi en ting til felles. Mm. Nemlig at de fleste av oss får døden på enveisbillett. Mm. Det er svært for oss å få en ny sjanse. Mm. Dere blir med enda litt til. Da skal vi snakke om det landsmøte som ligger foran dere i Kristen Forening for Helsepersonell. Men vi får altså først litt musikk. Da er vi tilbake her i studio, og vårt fokus det er Kristen Forening for Helsepersonell. Og i dette arbeidet og denne foreningen, om vi skal kalle det det, er Sigbjørn Vindheim her og Kristina Berg Torskenes med. Og du, Kristina, har vært sentralt i en rekke år egentlig. Du må si litt mer om denne historisk, hvor lenge har denne foreningen bestått?
Den startade under kriget faktiskt 1944, och då var det sjukepleiere som jobbade ute i distrikterna som kände sig avlägset från varandra och kände ett behov för att vi måste mötas och be för vår arbetssituation. Och det var tufft den perioden, så de startade en förening, och deras motto var "Dere er jordens salt och världens lys". Och så 72 så blev föreningen utvidgat att omfatta all hälsopersonell. Och det är en som heter Ingrid Willer som var helt med från begynnelsen här. Och hon har ett ord som hon sa som jag tänkte jag skulle läsa för. Jag ska se om jag finner det. Där har vi det. Hon fick ett ord från Filipperbrevet 2, vers 12-16. Och där så står det: "Dere strålar som stjärnor på natthimlen när dere håller fast på livets ord." Och hon såg för sig att vi som kristna hälsoarbetare skulle stråla bland våra patienter och stråla ut Guds kärlighet. Och det tränger våra patienter idag också. Mm. Och så tänkte jag att det vi prövar att göra så är ju att inspirera hälsopersonell. Och det gör vi ju genom föreningen. Både genom att vi ger ut ett blad som ser ut så här. Och sen så har vi olika... Vi har det kortet du fick här som är Fader vår på en sida, och så är det välsignelsen på den andra. Mm. Och så har vi informationstidskrift eller informationen om Kristen förening för hälsopersonell, så du kan melda dig på som medlem, och det kan du göra enkelt genom att gå in på nettsidan. Och så har vi en tidskrift som heter Trygg när det regnar på. Och den är väldigt fin med små bibelord och verser att läsa. Så det arbetar vi med, och sen har vi kurs. Vi har någonting som heter Saline, och det kurset handlar ju faktiskt om hur vi förmedlar Jesu kärlek med respekt och varsamhet till våra patienter och kollegor. Så det är väldigt nyttig kurs att ta visst du är hälsopersonell. Och så har vi också information om forskning om andlig omsorg idag. Ja. Och så prövar vi att nå de yngre genom tillbud också som KF och Ung. Och där har vi både Facebook-sida och Instagram. Mm. Och så har vi, är vi också med som mentorer för nyutdannade hälsopersonell. Att då vi som har varit med en stund är med och förmedlar hur man kan bruka sin tro ute i arbetet på arbetsplatsen. Akkurat det jag fick uppleva, att man kunde förena de två. Ja. Ja, men detta är ju väldigt flott av Sigbjørn. Det må ju vara, detta är ju verkligen något som må vara aktuellt för alla kristna inför detta fält. Ja, så här må vi bara sända uppfordringen ut alltså i de tusen hem i detta programmet, att är man sjukepleier, verneplejer, socionom, helsefagarbeider, hjälpepleier som det för. Alltså bli medlem kfhelse.no, flott ställe att börja, bli medlem och bara bli engagerad eller bara vara med som vanlig medlem och bidra, och så får man vara med och så skapa något och vara med och bidra till något positivt, för det är väldigt viktiga värderingar. Vi ska också huska på att vi nu är i en tid där hälsoarbetare kan påläggas ting och göra som går mot deras samvittighet. Och här är det många som internationellt också läger som har tagit kampen för att de nektar och gå på kompromiss med sin tro och sin överbevisning. Mm. Och här är det väldigt viktigt att vi har historien i behåll, för det är inte nog med vetenskap, det trängs också kultur och en fast gränssättning och en fast etik och kultur i livet sitt som må ha en basis i för exempel tro och livssyn. Eller så kan en hälsoarbetare fort, som historien har lärt oss, bli en farlig hälsoarbetare, och det har ju också skett. Men dere skal ha deres landsmøte nå til denne helgen som ligger foran. Ja. Og si litt om hvordan man kan melde seg på om den. Mm. Da kan man gå inn på vår nettside kfhelsa.no, og der kan man melde seg på. Og man kan fortsatt melde seg på, fast egentlig har tiden gått ut. Men man kan gjøre det. Og sen kan man også komme på dagturer till landsmötet, och vi har intressanta talare, en talare från Wales som heter Roy Godwin, och han kommer från ett ställe i Wales där man har en retreatcenter som heter Faldibrennin, och han har skrivit två böcker som har blivit gott läst i hela Norge, Strömmar av nåde och Välsignelsens väg. Och ser ut sådana. Han har också varit runt i Norge och undervis på många ställen.
Och hans undervisning handlar mycket om att vi som kristna har två fält. Vi ska be, men vi ska också välsigna. Och att tala ut välsignelser är det han undervisar om. Och det ser vi ska bli väldigt spännande. Och vi tänker att det för föreningen blir en måte att vi ska kunna välsigna hälsoväsendet. Och att det är liksom det vi önskar att den här landsmötet ska bidra med. Amen. Ja, vad vill du säga helt till slut då, Sigbjørn? Jag har lyst til å si det at helsepersonell har all grunn til å ta med Jesus på jobben. Vi har ingen grunn til å legge igjen personligheten vår på utsiden, men vi kan få lov til å bringe Guds kjærlighet, Guds omsorg og medfølelsen og den styrken som det er i troen inn på arbeidsplassene og være frimodig altså. Virkelig, fordi at mennesker har mye de ønsker å snakke om av det som er vanskelig. Og bak enhver fasade så finnes det et hjerte, en åpenhet som vil samtale om ting oftere enn vi kanskje er klar over. Da vil jeg også si til dere da at å takke på vegne av alle som følger sendingen i kveld, at dere står opp for nettopp dette her, åndelig omsorg på sykehjem, på sykehus og så videre. Og det er en oppmuntring dere helt sikkert kommer til å være i tiden fremover også. Og så det gjelder bare for meg å si, stå på videre. Så takk for at dere ville komme hit til Studio Direkte. Ja, Gud velsigne dere i det kall og den tjeneste dere står i. Og vi er jo ikke ferdige med Studio Direkte her. Jeg har ikke fått sagt, men jeg er sikker på at flere av dere har ringt inn bønnebegjær i kveld. Og frelse, vet du, det er noe som vi har fokus på her på Studio Direkte. Vi ber frelsesbønn hver eneste kveld, så langt det lar seg gjøre. Og da vil jeg si til deg som har fulgt denne sendingen, som enda ikke har tatt imot Jesus i hjertet ditt, du kan ta imot han nå, der du sitter. Tenk, det står, alle de som tok imot ham, de ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Så jeg vil invitere deg til å ta imot Jesus i ditt hjerte nå. Det kan du gjøre ved å være med på denne bønn. Nå ber jeg den først. Og så ber Sigbjørn og Kristina sammen med deg etter meg. Og så er det din bestemmelse i kveld. For det handler først og fremst å bestemme seg for det. Så be nå etter meg. Takk, kjære Jesus. Takk, kjære Jesus. Takk at jeg kan få lov å komme til deg. Takk at jeg får lov å komme til deg. Akkurat sånn som jeg er. Akkurat sånn som jeg er. Takk at du tok alle mine synder opp på korsets tre. Takk at du tok alle mine synder opp på korsets tre. Takk at jeg kan få lov å komme til deg som jeg er. Takk at jeg får komme til deg som jeg er. Takk at du renser meg med ditt blod. Takk at du renser meg med ditt blod. Du gjør meg til en ny skapning. Du gjør meg til en ny skapning. Du tar bolig i meg, Jesus. Du tar bolig i meg, Jesus. Ved den hellige ånd. Ved den hellige ånd. Takk for at jeg får lov å følge deg. Takk for at jeg får lov å følge deg. Og leve resten av mitt liv for deg. Og leve resten av mitt liv for deg. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Og da vil jeg på ønske fra Kristina, og det har jeg lyst til selv også, å lyse velsignelsen da, spesielt over deg, som var med å be frelsesbønnen i kveld. Det er jo fint. Men selvfølgelig, ta imot velsignelsen. Alle som følger sendingen i kveld, selvfølgelig. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Gud velsigne deg. Takk for at dere ville komme.
Tack för att du fick komma. Fantastiskt. Må det ha en härlig, ett härligt landsmöte på, i Storstua. Ja. Gud välsigne dig där ute i Røyken denna helgen. Så då är det slik att du kan ringa in ditt bönebegär på 32 21 13 13 och bruka SMS också med kodord bön till 2210. Men nå får vi först musik. Härlig med våra vänner i Sannhetens ord som har inspirerat så många gånger genom sin sång. Och här sitter jag med kvällens sista gäst, nämligen Kjell Erland Grønbech. Välkommen till Studio Direkt, Kjell, här på Vision Norge. Tack. Och det har ju varit, som du har skönt, en speciell kväll med stora utmaningar de första timmarna här. Men vi har fått genomfört stort sett de två sista timmarna då med Studio Direkt och gästerna, och du är den sista. Kjell, du är första kandidat för KrF till stortingsvalget här i Buskerud. Vi snackar ju om de gamla fylkena och vi snackar om stortingsvalget, för du väljs ju från Buskerud och så har gamla Østfold och Akershus sina kandidater. Men Kjell, du har varit en KrF-politiker i en rekke år, nästan flera tiotals år, både som kommunepolitiker, fylkespolitiker, som du också är idag. Men nu handlar det alltså om kandidat till stortinget. Vi ser ju det, Kjell, att på en rekke målinger, allt för många, så ligger KrF under sperregränsen. Vad är det som egentligen står på spill nu i förhåll till det och inte ha KrF på stortinget? Ja, det är ju många ting. Tack för att jag fick komma förresten. Det är ju väldigt många ting som är på spill nu. Att vi ligger under sperregränsen, det syns ju vi i KrF är trist. Vi menar ju att de flesta sakerna som vi lyfter fram är viktiga för samhället, och inte minst att ta vare på den kristna och den humanistiska delen av det norska samhället. Och vi ser ju det att de sista 10 åren, kanske 2-10 åren också, så är det mer och mer vanskligt att kunna stå för sina meninger. Eller stå för meninger som på en måte är lite utanför vad menig man menar. Alltså, och det har jag märkt i de sista 10 åren, att det har varit, att det är mycket vanskligare att kunna stå för och fronta de kristna värdisakerna i samhället. Akkurat som om kristna värdisaker är något negativt. Alltså, hvis vi går in på det kristna människosynet, så är ju det fantastiskt. Det handlar om att alla människor är lika mycket värt. Det handlar om att alla människor har fått tagit del i nåden av Jesus Kristus på korset. Det handlar om att alla människor ska bli mött med en kärlighet och en omsorg i samhället, men att man ska också kunna bli sett då. Och jag tror mycket av det som sker nu, man ser ju i samhället att det är väldigt många människor som sliter med psykisk hälsa, som sliter med att kunna vara i det samhället som vi är i nu. Och det är en av mina största kampsaker som jag menar nu är jätteviktig nu, att kunna belysa på en god måte, slik att man ser att KrF är faktiskt ett viktigt parti att stämma för nu. För KrF är det parti på Stortinget nu som fronter de kristna värdena, som fronter de sakerna som är kanske lite annorledes än det de andra står för nu. Så vi känner oss på något sätt att vi är lite alene i förhållande till abortloven. Vi är alene i förhållande till Israel på Stortinget, att vi är, du på något är en lite sån annledes parti än de andra partierna, och därför är det viktigt att vi på något sätt nu, att folk ser sin besökelsetid och stämmer KrF vid detta valet. Men Kjell, vi har nettopp på Helia då nettopp att Sigbjørn Vindheim, Kristina Berg Toskenes här, vår tema har varit andlig omsorg, inte minst vid livets sista slut. Och jag vet att Olaug Bollestad har varit väldigt tydlig här
Og det er vel noe som også er nedfelt i KrFs program. Dette at, at det må bevisstgjøres i forhold til helsepersonell til å gi hjelp til hele mennesket i livets slutt, for eksempel. Og det er jo ganske naturlig at hvis man havner på et eldresenter eller man er ved livets slutt, så får man på en måte ikke ta del i det åndelige, altså få åndelig fellesskap, få kjenne den åndelige omsorgen som på en måte har vært så viktig gjennom hele livet og som på en måte er pilaren i ens liv. Så det er viktig at disse sakene løftes opp som noe naturlig og som noe som er viktig for at hele mennesket skal få lov til og kall det både komme gjennom livet gjennom sine åndelige behov. For man ser ofte det at kommer man på gamlehjem eller sykehjem, så er det vanskelig ofte å få sine åndelige behov fylt. Så det er veldig viktig for oss at man også har muligheten til å kunne, ja, de som er vant til å be, ikke sant? At man også får lov til å kunne få be og kunne få leve sitt åndelige liv også. Kjell, du nevnte Israel og flere områder her. Og nå kjenner jo jeg deg så godt at jeg vet at du er en kandidat som grunnfjell i KrF kan være trygg på. For det har vært noen utfordringer nå det siste halvåret, spesielt Kjell. Fordi det er en del som er veldig usikre på om de vil stemme KrF. Ved tanke på at dere har måttet vært med på å svelge kanskje for mange kameler. Jeg tenker på dette med regnbueflagget som nå skal kunne heises i offentlige bygninger. Jeg tenker på det nye forslag til rusreform. For dette er jo egentlig ikke ting som dere står for. Nei. Og det er jo paradokset med å være i en regjering. Av og til så er det noen kameler som er vonde å svelge. Og blant annet det med Pride-flagget, så hadde vi jo det i den kommunen som jeg er politiker i, hvor det ble fremsatt, og da mente jeg jo ganske tydelig at fra våre kommunale bygg så er det det norske og det samiske flagget som skal flagges ganske tydelig. Og det var jeg også veldig tydelig på, det stemte jeg for, ble dessverre stemt imot. Og det handler egentlig ikke om, det handler helt klart om at de norske offentlige bygningene skal på en måte være uhildet i forhold til alle typer andre flagg. Altså du ser sånn som i Drammen, så man sliter med å flagge SIF-flagget, altså fotballflagget til det lokale fotballaget. Det får man ikke lov til å flagge fra kommunale bygg, men Pride-flagget skal man da flagge. Og det handler litt om det med at vi er ganske tydelige på det, at det handler ikke om menneskene, men det handler om organisasjonen FRI, blant annet. Så jeg har mange venner som er både homofile og lesbiske, men som jeg er veldig tydelig på, og jeg er veldig tydelig på det med at dette her, jeg synes ikke det er greit i forhold til å støtte en organisasjon som kommer frem med 7 forskjellige typer kjønn, som er, ja, det, altså, det virker helt utenfor konsept, altså. Det er, Men Kjell, det er jo en kjensgjerning at det er enkelte KrF-ere som har vært med og gått under dette regnbueflagget, selv om det egentlig ikke er ok for de fleste KrF-ere. Men de mener at de har gått egentlig under KrFs, om jeg skal si, logo, da. Så jeg vet ikke hva du vil si til det. Nei, altså, menneskeverd, det handler om at alle mennesker er like mye verdt. Ja. Uansett hvilke legninger man har, så er alle, altså Gud ser på alle mennesker, og alle er elsket av Gud. Jeg ville aldri gått under Pride-flagget.
Og det har vært ganske tydelig på at det handler ikke om ikke respekt for mine medmennesker, men det handler om at det ikke noe jeg ønsker å stå for, jeg har aldri stått for heller, og da det helt unaturlig for meg å kunne stå i det. Mm. Og så det jo sånn at jeg elsker mine medmennesker, uansett hvordan de og jeg ønsker å vise dem Guds kjærlighet gjennom den personen som jeg Ja. Og så ved rusreformen, der har dere også vært egentlig tydelige. Ja, den var jo vond da, for oss i KrF, og det er jo igjen paradokset med å sitte i regjering. Så rusreformen er jo litt av det samme, at man ønsker på en måte å møte de menneskene som sliter med rus, altså de tunge rus, som avhengig av rus, på en også en måte hvor du kan få disse ut av rusen. Men å avkriminalisere rus blir helt feil for oss. Og for meg, her er det så lett å få ungdommer, og det er så lett å få tak i, så ungdommene blir ofte, hvis det blir avkriminalisert, så vil det også være mye lettere for ungdommene å komme ut i både det å prøve forskjellige typer narkotikum, men også det å bli avhengig og bli hektet på dop. Ja. Vi skal samtale mer, Kjell, men først litt musikk, og så kommer vi tilbake. Ja, jeg sitter altså her sammen med førstekandidaten til KrF her i Buskerud, altså ved kommende stortingsvalg, Kjell Erland Grønbekk. Og Kjell, du har nevnt Israel som en av dine hjertesaker. Men det er jo slik at det er mange som mener at KrF skulle vært mye tøffere i forhold til å være med å flytte til denne ambassaden, for eksempel. Ja, og vi har vært tydelige på det at vi mener jo at det må jo være Israels egen sak. Også hvis Israel ønsker å flytte ambassaden til Jerusalem, så heier vi på det. Jeg personlig mener jo, og jeg har jo vært i Jerusalem mange ganger, mener jo at det burde være der, men vi støtter jo da Israel hvis de ønsker å ha det som sin hovedstad. Så det er vi tydelige på. Så det ikke slik at de ikke ønsker det i dag, at Norge flytter ambassaden til Jerusalem? Vi tenker at for oss ville det vært naturlig at det hadde vært i Jerusalem. Så det er vel der vi har landet. Vi er jo ganske tydelige på det, og som sagt, jeg har vært mye i Israel. Ja. Det er jo en del av programmet til KrF. Ja da, ja. Så vi er veldig tydelige på det. Men for oss nå, så er det kanskje, hvis vi ser på de totale sakene sånn nå, så er selvfølgelig Israel er vårt hjerte nært. Det jeg tenker nå i forhold til våre kristne velgere, er jo det at de skal vite at vi er på Israels side, og det har vi alltid vært. Det var ganske interessant. Jeg var på en av de turene jeg var nede i Israel, så pratet jeg med kom i kontakt med en palestiner i Eilat. Vi satt og pratet litt om det her, og det var jo ganske, det var noen år før Oslo-avtalen faktisk. Og han, palestineren, var livredd for at det skulle bli en todeling. Det var en veldig interessant samtale. Så sier jeg, hvorfor er du livredd for det? Jo, for nå bor jeg i Israel. Vi samhandler. Jeg kan jobbe i Israel. Jeg er en del av Israel. Og jeg har min identitet også i Israel. Så det var veldig interessant å prate med han. Og det har vi vel egentlig opplevd, at Oslo-avtalen har på en måte ikke gitt noe fred i Israel, så det er litt interessant å høre det, altså også se hvordan det også har hvordan resultatet har blitt. Men garantist, for å ta et annet tema, garantisten for kristne friskoler, det er vel bare KrF på Stortinget? Ja, dessverre vil jeg jo si. Fordi det er dessverre blitt sånn at hvis det er skoler som på en måte ikke
lever opp til det jeg kaller Arbeiderpartiskolen, så skal man ikke ha støtte. Hvis man i en skole som har en annen ideologi enn den sosialistiske ideologien, så skal man ikke støtte dette. Og det er jo det jeg mener med at det norske samfunnet har blitt mye trangere i forhold til skoler som har en annen ideologi, og som ønsker å benytte seg av den i undervisningen. Så vi er veldig tydelige på det, at det er en berikelse i samfunnet å kunne å ha de skolene, og selvfølgelig så er vi en stor støttespiller for at de fremdeles skal få statsstøtte. Mm. Og det er ganske utrolig å se at hver gang det kommer en eller annen sak om friskoler, så er Arbeiderpartiet og sosialistene på og sier at disse skal miste statsstøtten for de er så små, eller de har en annen ideologi og så videre. Vi mener at de har også sin viktige plass i vårt norske samfunn, og som er en viktig del av skolevesen, eller skolene i Norge. Kjell Erland Grønbekk, fint å ha deg her. Et veldig viktig spørsmål for oss da, her i TV-Visjon Norge. Denne kanalen, den er på lufta i dag. Mm. Men med en mørkerød, grønn, ny regjering, da kan mye henge i en tynn tråd for en kristen TV-kanal som Visjon Norge. Mm. Og det er det som gjør samfunnet så mye trangere. Altså hvis man har noen andre tanker eller ideologier eller tro, for den saks skyld, enn eliten i Norge har, så skal man på en måte ikke, ja, da skal de ikke ha statsstøtte, man skal ikke, de skal på en måte fases ut av samfunnet. Så det, ja, det er jo ofte det at samfunnet er blitt så veldig mye snevrere, så mye trangere i forhold til det å kunne leve ut sin tro, få lov til å stå for det og kunne løfte fram det i frimodighet. Så det er kjempe... Det er en fare for at det kommer til å skje, ja. Fordi det handler om å være politisk korrekt i dag. Og det er klart at vi her på Visjon Norge, vi taler der andre tider. Mm. Og det å være politisk korrekt, det er ikke akkurat noe vi først og fremst er opptatt av, men frihet for å tenke og mene for hver enkelt. Mm. Det er kjempeviktig. Det er jo essensen av friheten i livet. Mm. Det å kunne få lov til å tenke sine tanker, få leve sin tro, få lov til å ha den friheten. Mm. Jeg tenker at det er viktig at vi fremmer den friheten, det der med at jeg skal få lov til å tro det jeg tror. Jeg skal få lov til å mene det jeg mener. Og så jeg kjenner jo at det har egentlig vært sånn ganske lenge i det norske samfunnet. Mm. Men det er veldig mange andre viktige saker som vi i KrF også tenker er kjernesaker for oss nå, og det er en av de viktigste sakene for meg i valgkampen. Og det er som jeg sier at for meg så er det ikke... Altså hvis jeg ikke kan stå for det jeg tror på, hvis jeg ikke kan stå for det jeg kjemper for, så trenger jeg heller ikke å komme inn på Stortinget. Altså jeg må stå rakrygget i det, i det jeg brenner for. Mm. Og en av de viktigste sakene er jo psykisk helse. Ja. Som er kanskje blitt en av de viktigste sakene i Norge nå. Du ser hvor jeg har jo elever, jeg er jo lærer. Jeg spurte dem, altså, hva er det som gjør at ting er så mørkt for enkelte ungdommer? Ja, alle visste jo at den sleit, alle visste jo det. Så det gjør meg veldig trist hvis alle visste at den eleven sleit, eller den gjorde sånn, hvorfor hoppa den i fossen? Altså, at det er så mørkt at folk velger å avslutte livet sitt, det er et Norge i feil retning. Mm. Det at de ikke kan se lyset, at alt er mørkt. Og derfor så er det en av mine viktigste saker, det å kunne
at det at vi som samfunn, det at vi som kommuner, det at vi som det norske samfunnet skal kunne møte de menneskene som har det mørkt, uansett hva som gjør at det mørkt, få de tilbake i samfunnet så fort som mulig, og kunne gi dem lys og kunne gi dem legedom så tidlig som mulig når det gjelder psykisk helse. Vi har vært der selv, og så hvor viktig det er å komme tidlig inn i fasen når det gjelder altså, ja. Legedom i psykisk helse. Ja. Vi skal tilbake. Du blir med helt til slutt, du, Kjell, for vi skal ta et par minutter helt mot slutten og be for alle bønnehevere som kommer inn, og det er du med på, det vet jeg. Så litt musikk nå, så kommer vi tilbake her. Da er vi tilbake her, vi er straks til ende med studio direkte i kveld. Jeg vil bare skynde meg å si at i morgen kveld så er det Trine Overå Hansen som er programleder med gjester her fra studio i Mjøndalen. Og Kjell Erland Grønbekk, lykke til i valgkampen. Takk. Og du er frimodig, du er tydelig. Og det er veldig godt for meg og fint for meg å si til alle velgerne her i Buskerud, ja, i hele landet vårt. Så før vi går helt ut av sendingen, så kan du bare være med og holde din hånd på bønneemnene her som har kommet inn, og så skal vi be for dem, over, kommet over callcenter og på SMS her. Så takker vi for i kveld da, i det vi bare ber nå, og så går vi etter hvert ut av sendingen. Herre, vi bare legger alle disse bønnebegjær inn for deg. Du ser all nød som er kommet inn over K-senteret og på SMS her i kveld. Og takk at du er rik nok. Takk at du er den som kan frelse, helbrede og gjenopprette menneskets liv. Og du ser sykdom, Herre, og fortvilelse. Du ser brutte relasjoner i familier. Du ser økonomiske utfordringer. Vi bare ber deg, Herre, om at du må gripe inn på din mektige måte, Herre, som du kan, Herre. Jeg har tenkt meg til Jesus, der hvor englene bor. Jeg har en evighet som venter til et land bakom sky. Det er mot dette mål jeg lengter, jeg har tenkt å holde ut. Det er mot dette mål jeg lengter, ja, jeg har tenkt å holde ut.